God innledning. Arbeiderpartiet har alltid bygget landet, møysommelig gjennom både sosiale og strukturelle reformer. Gjennom vår politikk har Norge blitt et moderne og avansert velferdssamfunn med høy kunnskap, høy verdiskaping, høy tillit og spredt bosetting. Vi har løftet de mange og tatt hele landet i bruk. Det er den norske modellen. Og vi vet at i et land med store naturressurser, så må det bo mennesker nært ressursene for å høste dem. Og vi vet at skal vi høste ressursene effektivt, lønnsomt og bærekraftig, så må vi ta i bruk den beste teknologien, kapitalen og kunnskapen som finnes. Og da blir samspillet mellom by og land avgjørende for å lykkes. Men vi kan ikke stå stille. Derfor trenger vi på flere områder raskere og mer helhetlige beslutninger for å tilrettelegge for velferd, bolyst og lønnsomme bedrifter. Og et så langstrakt land med ulik geografi og ulike fortrinn, må det fattes ulike beslutninger i ulike deler av landet. Men da må også makt, myndighet og ressurser finnes i hendene på folkevalgte politikere regionalt. Derfor har denne salen tidligere vedtatt at vi trenger en skikkelig regionreform. Ikke et kartutkast uten nye oppgaver tegnet av regjeringen på nachspiel hos Venstre. Det ansettes nå en ny byråkrat hver eneste dag. Det har blitt så fullt av nye direktorater og byråkrater under sittende regjering at de nå må evakuere dem fra hovedstaden. Våre svar er at svært mange av disse oppgavene vil løses mer effektivt, treffsikkert og helhetlig av folkevalgte regioner med større oppgaver uten å ansette flere byråkrater. Vi har en regjering som ikke forstår Norge. De har lagt fram en regionreform som skaper flere problemer enn den løser. Og i den en tannhelsereform som har fått tidenes slakt i høringene. Ingen høringsinstans med faglig substans støtter den, kanskje med unntak av en Karius og Baktus. Tannlegeforeningen advarer mot en alvorlig svekkelse av den norske tannhelsa. Og motstanden er så sterk at det nesten er utlovet en marsipangris til den som finner noen utenfor regjeringssystemet og Venstre som er for modellen. Vi kan nesten si at om dagens regjering blir gjenvalgt, så risikerer vi ikke bare flere arbeidsløse, men også flere tannløse. Kjære landsmøte, vi skal ikke reversere. Vi skal sette landet i gir framover. Vi skal bygge reformer med rot i virkeligheten, forankring lokalt og nye oppgaver. Halvt minutt igjen. Vi skal rydde opp i det rotet som er skapt på bakrommet av dagens regjering. Vi skal bygge sterkere regioner med nye oppgaver i tråd med de forslagene vi har vedtatt på landsmøtet og fremmet i Stortinget. Vi skal bygge et land for alle, ikke de få. Og da kan vi også feire valgseieren i 2021 med egne tenner. Takk.